마시고. Knackte. Ja, få se. Ja, få se. Hendo, du kan jo ikke ta alle. Kom, Mollys. Kom. Kom, Mollys. Har du begynt å skrelle? Vent da. Det har du, vet du. Går det bra ennå? Har du kommet langt? Hendo, bakover. Bakover. Bli. Bakover. Hendo. Tulling. Bakover. Hendo. Nei.
엔도. 물건? Rolig, rolig, rolig. Du skal få. Sitt. Å, du tok jo alt. Var det noe igjen til deg? Sorry. Han tok alt. Hendo. Er du liten tillebukk? Nå er det egg overalt her. Bli. And a look at your fur, you're full of egg. So much egg everywhere. You need a shower. You will get some egg here. You know this. Sit. You will get some egg now because I am going to give some egg to Salah. Ha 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 ha.